Jag står en traktor här, en sommar som bråkar. Jag hörde han inte vill. Så har vi förhåll och sånt. Vad sen? Har vi med Starfast då? Ja, det är brukligt. Ja, det är brukligt. Helvetes mörk. Ja, nu har vi ej. Vad var det vi ej? Droppa var det? Lite nöjda. Jag tror det var det. Varså? Ja, då blir det lite det då. Ja, lite av. Nej. Måttet det, syns jag. Men nej, det värsta er hvis den blir råp. Hva er det? Du blir det fint. Ja. Har vi elsket? Prøv å ha en liter av pupp på den da. Tror jeg egentlig jeg hatt den i bassen da. Var det sånn bøtt? Ja, det er egentlig. Ja, det var det. Det er ikke galt. Ja. Så jævlig. Hva er det? Kommer nå. Nå taper den. Nå taper den, ja. Smil til kamera, Raimond. Smil til kamera. Smil til kamera. Ja. Jeg husker denne episoden her. Du får liv inn, vel? Åja, alltid er det. Åja! Liv i motor. Altid liv i motor. Jeg er gris. Den verste pussen. Så inn i den, og så... Skal vi prøve da? Ja, det vil vi. Må jo bare ta sikkert og velge. Det er veldig fort. Ja, det gikk bra det. Det funket så. Skip og snø, denne. Ja. Hun går med mye til de. Vi må justere litt. Vi må, ja, det må nok. Han var gikk jævla høyt, stakkars. Jo, ja. Flinke. Det er det faen ingen tvil om. Nei, altså, når jeg er hverdag med vannskuter, så er det motor litt vann da.